Velkommen til dette introduksjonskurset i presentasjonsprogrammet Microsoft PowerPoint. Gjennom å gjøre oppgavene i dette kurset som knyttet til 12 lysbilder, vil du få en grunnleggende innføring i de viktigste funksjonene i Microsoft PowerPoint. Og gjør du dette skikkelig, så vil du ende opp med å bli en over gjennomsnittlig god presentatør i Microsoft PowerPoint. Så la oss komme i gang. Du skal prøve å gjøre ut fra de videoene jeg har laget her, som skal vise deg hvordan du går fram.